Janne former seg. God fornøyelse. Det politiet! Vi har fått melding om unødig aktivitet inn på TV2-huset. Det vil si showman. Nei, jeg var tulla! Det jo mamma! Det Janne former seg! Hallo, Åslykka. Kunne du vise meg veien til Håvard Lilleie, showman? Inn dit, er du sikker? Tusen takk, ha en god dag.